Først vil jeg bare skru klokken tilbake litt til året 2006, da jeg og min kone for første gang tok en tur til Eigenes, graven, og kom bort i disse her 45 graver fra fallene fra Sambellanden. Og vi hadde aldri vært der før, og ante ingenting om det. Og så gikk vi bort til de enkelte gravene og ble veldig nysgjerrig på hvorfor så mange av de hadde omkommet på samme dato. Det var 20. november 1942. 25 av de 45 gravene hadde samme dødsdato. Vi ante ingenting, eller jeg ante ingenting. Kunne ingenting om dette. Og så var det minnestein til fire andre, og det var tydelig at de hadde også noe med dette her å gjøre. Men de hadde ingen grav, så de var med på, tydeligvis med på samme type operasjon. Og i tillegg så viser det seg at det er sju graver på Helleland som også hadde noe med denne operasjonen. Og hva slags mål var det med denne boken der? Ja, det var å skrive hvem disse var, og hva slags oppdrag de hadde. Det var et mål å skrive om hvordan de døde. Det var et mål å skrive om hvordan de ble hedret og minnet i ettertid. Hvordan familiene hadde klart å fortsette uten tap av sine kjære. Og hva slags informasjon familiene hadde fått. Og alt i alt så var dette en kombinasjon av krigshistorie og det personlige perspektivet. Når det gjaldt kilde så brukte vi arkivet fra London, National Archives. Vi fikk veldig stor hjelp av noen hobbyforskere, særlig Per Jonsen og Peter Yates, det vil si folk som hadde jobbet veldig mye med Operasjon Freshman, hadde forsket i det, som hadde planer om å skrive sin egen bok, men det ble aldri noe av det, og i stedet for det, så hjalp de oss. Vi kom i kontakt med familiemedlemmer, og jeg kan si at da vi begynte, så var det null kontakter. Og det var litt av en utfordring å komme i kontakt med familiemedlemmer til personer som hadde omkommet for 70 år siden, som hadde kommet og vært frivillig fra Storbritannia, Irland, Australia, New Zealand. Det ble en kjempe utfordring, og det var litt tilfeldigheter, litt detektivarbeid, litt hjelp fra andre, som gjorde at vi til slutt kom i kontakt med flere familier til de omkomne. Her er de to hobbyforskere, Per Jonsen, som representerer på en måte det lokale perspektivet, som hadde intervjuet vitner og skrevet mye om det, transkribert ting. Og så er en som heter Peter Yates i Bristol, som hadde som representerte det britiske perspektivet, det vil si han kjente til en del veteraner som hadde noe forbindelse med Operasjon Freshman, og var kommet i kontakt med en del andre som var faktisk med i planlegging og gjennomføring av operasjonen, som ikke var med i selve operasjonen. Så vi fikk utrolig verdifulle dokumentasjon fra disse her. Og han som er i midten heter Eric Mills, og han er var en veteran som bodde i Stavanger, som stelte til gravene på Eigenes, og som så på de som sine brødre i kamp, selv om han kjente ingen av de. Vel, Operasjon Freshman handler om tomfang og forsøk på å stoppe det, produksjonen av det, og Hans Jørgen kommer til å snakke mye mer om det, men det er i essens det som
det handlet om, og mulighet for å utvikle en superbombe, atombombe, på grunn av den produksjonen, eller frykten for at man kunne utvikle det, og derfor måtte gjøre noe for å hindre det. Og de allierte var klare over dette her, så Churchill og Roosevelt hadde snakket om det innbyrdes, og bestemt at nå må vi gjøre noe for å hindre at russerne kan produsere tungtvann på Vemo. Og vi må gjøre noe raskt, fordi dette er topp prioritet. Og det som de da bestemte for å gjøre, var å sende britiske ingeniørsoldater, Royal Engineers, i glidefly. Planen var at de skulle komme fram, lande i nærheten av Vemork, gå til fots ned til fabrikken, ødelegge tungtvannet og produksjonsmidlene, og komme seg vekk. Det var en rømningsplan, at de skulle rømme til Sverige, til fots, i par. Ingen av dem kunne gå på ski, dette var vinterstid. Ingen av dem kunne snakke norsk, men det var rømningsplan. Så sannsynlighet for at de ville ha overlevd det, var, for å si det mildt, minimalt. Det var ca. 300 kilometer til Sverige, da Vemo. De brukte to ulike kompanisoldater. Den ene var kanskje mye mer profesjonell enn den andre, profesjonelle soldater, mens den andre kompani bestod av folk som hadde praktiske yrker før krigen, snekkere, sjåfører, rørleggere, osv. Så de var, ordet kommando har vært brukt når det gjelder de som deltok i den aksjonen, men man kan ikke si at alle var i dagens forstand kommandosoldater. Det var de vel ikke. Men det som de hadde kunnskap om, det var, eller det som de fikk trening i, det var sabotasje. Det var hvordan de kunne ta livet av en vakt uten å lage lyder. De fikk mye utholdenhetstrening. De hadde cirka en måned å forberede seg. Men det som er kanskje det aller viktigste, som jeg har ikke nevnt, de meldte seg frivillig. Det vil si at det er også litt problematisk, fordi det som skjedde var at de ble plukket ut av sine offiserer, og så ble de kalt inn til et møte som må ha lignet noe som dette her, forum, og så fikk de presentert saken på den måten. Tyskene holder på å produsere noe. Hvis ikke vi stopper det, så kan krigen være slutt innen 6 måneder, og det blir ikke med alliert seier. Dere kan gjøre noe om dette her. De som ikke vil være med kan reise seg og gå, men det var ingen som reiste seg. Fordi det måtte være mye mer tapper, egentlig, å reise seg og gå foran dine kamerater enn å være med. Samtidig så var det tvilsomt om de visste hvor farlig dette kom til å bli. Og de trente, de hadde cirka en måned. Dette skjedde, beslutningen ble tatt i oktober 1942, og dette skulle gjennomføres innen slutten av november, og det var veldig viktig at det var full måned for å kunne finne fram til landingsstedet på Vemo. Så vi snakker om en veldig forhastet avgjørelse
på aksjon, der disse 30 ingeniørsoldater, 4 piloter som skulle være i glideflyene, og 2 bombefly som var trekkfly. Vi fikk cirka en måned. Og noe av det første som skjedde var at ingeniørsoldatene ble sendt til Wales, til Snowdonia, Mount Snowdon. Kanskje best å si det på engelsk. Og der gjennomgikk de en del utholdenhetstrening. Marsjerte opp og ned fjell, og var ute, og så videre. Fordi dette var det nærmeste som lignet Norge, som de kunne kanskje trene i der borte, bortsett fra stedet i Skottland kanskje. Men på det tidspunktet så ante de ikke hvor de skulle. Det var hemmelig. Så de hadde ingen anelse om at de skulle til Norge. Så de trente der borte. De fikk også trening i disse kamphandlingene som vi snakket om. Og de fikk se modeller av det som tydeligvis var Vemo, uten at de skjønte helt kanskje hva det var, og hvordan de skulle ta seg inn, og hva de skulle gjøre når de tok seg inn. The City Britain, som skulle ha vært med på Operasjon Freshman, og var faktisk med på treningen helt til, la oss si, en uke før, du vet ikke nøyaktig, og så skadet han seg i ankelen. Han brukket ankelen, og så fikk han beskjed om, du kan ikke være med. Men på grunn av at dette var topphemmelig, det var mye sikkerhet rundt omkring det, så ble han ble ikke sendt hjem, han måtte være sammen med de andre. Og han var sammen med de helt inntil de reiste. Og de skulle reise fra et sted som heter Wick i Skottland. Så han var helt med de helt inntil det, den stunden de reiste. Når det gjelder hva er en skatt her? En skatt er at han hadde holdt munnen i 40 år om dette her, at han var med på det. Han hadde ikke sagt noe til familien eller til noen andre. Og så kom han i kontakt med Peter Yates, han jeg viste bildet av fra Bristol. Og Yates fikk han til å snakke. Han fikk han til å åpne seg om sin deltakelse i Operasjon Freshman. Og han intervjuet han flere ganger, og han transkriberte de intervjuene. Og det var side om side i detaljer om hva de hadde gjort i forberedelse, den måneds trening. Og det var ingen annen som hadde skrevet noe om disse forberedelsene i noen annen publikasjon om Operasjon Freshman som vi hadde sett. Og så, da jeg møtte Peter Yates og begynte å lese dette her, så tenkte jeg, dette her er noe av det mest interessante jeg har lest. Her har vi en overlevende, vi kan kalle han for en overlevende. Det er nesten som, du kan tenke deg et flystyrt, og en person overlever, og kan fortelle historier, som ingen av de andre kan fortelle. Og dette hadde vi, om alt som skjedde den måned før de reiste. Hvordan de meldte seg, hvordan de trente, hvor de gikk, og så videre. Han kunne også fortelle om noen av sine kamerater. Det var kanskje den eneste som kunne gjøre det. Ja. Har man følt noe anger i forhold til at han ikke kunne være med? Altså, om han hadde noe dårlig trekke for det, at han ikke kunne være med kompisene? Nettopp, absolutt. Ja. Dette var altså da han ble intervjuet om dette her etterpå, så sa han at han ville helst vært med de andre. Og omkomt med det samme. Og jeg kan også si, og det er litt sånn kontroversielt, litt sånn sensitivt, men han ville at en del av askene sine skulle
spres ut for Egenes. Så det har også skjedd. Så åndelig så er han sammen med sine. Men han hadde en stor rolle også i ting som skjedde etter krigen, og hvordan de ble minnet og så videre. Så vi fikk lov å bruke hans ord, og når vi har publisert det i boka, og det er flere sider, så er det egentlig hans ord som vi bruker. Det er fortellingen av den måned før de reiste av gårde i City Britons ord, som er veldig sterk. Så her har vi et bilde fra Imperial War Museum, der noen ingeniørsoldater skulle ta seg inn i et Håsa glidefly. Det var samme glidefly som ble brukt under Operasjon Freshman. Så de kunne ha sett slik ut. 19. november 1942 så lette to av disse glidefly med to trekkfly fra Skottland, fra Wick, sent på ettermiddag på vei til Norge. Det var en del ting som gikk galt, helt fra begynnelsen. Kommunikasjon mellom glideflyene og trekkflyene var ikke helt i orden. Motorene til noen av disse bombefly var tydeligvis ikke helt i orden heller, utifra ting som hadde skjedd dagen før. Men de reiste av gårde, og Sidney Britton tok farvel med de. Ingen hadde brukt glidefly så langt som dette her før. Altså, fra Skottland til Vemo, om natten, på vinterstid, det var veldig risikabelt, for å si det mitt. Og han som hadde trent disse her soldatene, han har sagt i ettertid at han egentlig var imot operasjonen helt fra begynnelsen, fordi han trodde det var alt for risikabelt. Alt for stor sjans. Det var kaldt, ufuselig. Disse her flyene ble sikkert kastet frem og tilbake, opp og ned, og disse her soldatene var inne i de flyene i mange timer. Jeg kan også si at pilotene på de glideflyene var noe av, eller sannsynligvis de beste de hadde på den tiden. Det var to fra Australia og to fra Skottland. De skulle også være med da de kom ned på bakken. De skulle også være med i selve aksjonen. Så de var piloter oppe i luften, de var soldater ned på bakken. Tanken var at et mannskap på 15 kunne ha klart den jobben alene, men for å ha et sånt backup så hadde de to mannskap. Så hvis det ene ikke kom fram, så kunne det andre klare det. Og de som ventet på dem var fire norske soldater som ble sendt i forkant for å ta imot dem, som heter Grouse. De kom aldri fram. Været ble dårlig, de fant ikke fram. De fløy sannsynligvis over stedet, fordi de som ventet på dem hørte lyd av flymotor. Men de klarte ikke å lande. De prøvde å ta seg tilbake til Skottland, men de var ikke klar over at tauene kunne ises, så is dannet seg på sleptauene, ble veldig tunge, og de brakk. Det ene glidefly styrte opp i Fyljesdalen i Lysefjord. Åtte omkom i flystyrtet, ni overlevde. Det andre glideflyet styrte i Helleland, bare tre omkom. 14 overlevde, og bombeflyet prøvde sannsynligvis å lokalisere glideflyet i hele land, prøvde å finne fram hvor det hadde styrtet, og mens det holdt på med det, styrtet selv i fjellet på andre siden av dalen, slik at hele mannskapet på 20 omkom. De som overlevde, noen av de tok seg fram til lokale hus. De fikk beskjed om at tyskerne måtte kontaktes. Dette skjedde på begge stedene. De gikk med på det.
Så de overgav seg frivillig. De ble tatt i fangenskap, men de var ikke klar over at Hitler hadde kommet med det som heter Führerbefal, det vil si de som med på kommandoaksjoner, de skal henrettes. De var ikke klar over det. Hadde de vært klar over det, så hadde de aldri overgitt seg. Så dagen etter, de fra Helleland ble tatt til Slettebø leir, ble forhørt, men om ettermiddagen så ble de ført ut i skogen en etter en, med cirka 50 meters mellomrom, og så plutselig dukket det opp en eksekusjonspeloton og skjøt de en etter en. Men du kan tenke deg hvordan det var å vite at hva er det som skjer foran meg. Jeg hører at det er skudd, jeg har to vakter rundt meg, hva er det som skjer her? Det tok sannsynligvis en time før alle ble henne. Men de ble begravd i en massegrav på Brusand, der Ogna camping er nå. Og det var tydelig at tyskene selv var litt redd at dette ikke var helt riktig, sant? De ville dekke over det. Men dette er mannskapet på sju som omkom i bombeflyet. Men de fra Fyllestad, de ni som overlevde, fire av de var veldig hardt skadet. Og de fire og de fem andre som ikke var hardt skadet, de ble tatt ned til Lagårdsveien, til det som var Gestapo-fengsel. De fire som var veldig hardt skadet, ble drept på en veldig brutal måte. Og det var etter krigen ble krigsdomstolt, som Hans Jørgen skal snakke om. Det var kanskje den styggeste saken av alt når det gjelder Operasjon Freshman og de overlevende. De fem andre, de ble kjørt til Oslo. De, av en eller annen grunn så fikk de leve to måneder, og så ble de tatt ut i skogen og henrettet på Trandum, og de er begravet i Oslo. Så, og de fire som ble henrettet i Stavanger ble kastet i sjøen ved Kvitsøy, og likene ble aldri funnet. Ernest Pendlebury fra Yorkshire, som var den tredje personen som omkom på Helleland, i tillegg til de to pilotene. De som satt helt fremme der hadde ingen sjanse til pilotene, når et glidefly styrte på den måten. Men så var det en til, og det var han. Han hadde giftet seg like før, så dette er et bryllupsbilde fra bryllupet, det er kone Marjorie. Legg merke til han. Det er den yngre broren hans, Jack. Familien emigrerer til Australia etter krigen. De får ikke vite så veldig mye om hva som har skjedd. Men Jack var i live da vi holdt på med boka. Vi kom i kontakt med han. Vi kom også i kontakt med grandniesen til Pendlebury. Før vi ble ferdig med boken, så kom familien Grimmer, det vil si grandniesen til Pendlebury, på besøk til Stavanger. Og det var første gang at noen i den familien hadde besøkt graven til Pendlebury. Hun kom sammen med mannen, som var brandmann i Melbourne, og de to sønnene. Det som dere kanskje ikke ser her, hun har en telefon. Hun snakker til Jack Pendlebury, det vil si broren til Ernest som ligger der, og sier at nå er vi ved siden av graven. Dere kan tenke dere følelsene i det øyeblikket for broren, som aldri fikk være med selv, men som hadde planlagt det en gang og kom fram til Storbritannia, men måtte returnere fordi kone ble alvorlig syk. Det bildet hun legger ved, og det er fortsatt ved graven, tror jeg, det er det bryllupsbildet jeg viste dere. Så var de opp på åstedet, der flyet styrte på Helleland, hele familien. Her er et minnesmerke. Jeg ser at gutten der snakker i telefon. Han snakker også til Jack Pendlebury og sier, nå er vi på åstedet. Det var her din bror
omkom. Men familien visste ikke at det var her Pendlebury hadde omkommet. De trodde at han var med i henrettelsen. Det var bare da en av disse leste en annen bok om freshman som Jostein Berglund hadde skrevet før boken, at de skjønte at han hadde faktisk omkommet i flystyret. Han ble ikke henrett. Så foreldrene til Pendlebury døde uten å vite hvordan sønnen hadde dødd. De trodde at han hadde stått foran en eksekusjonspellet. Og det var ikke tilfellet. Det sier litt om informasjon som de fikk eller ikke fikk, og uvissheten rundt omkring døden. Og så vil jeg trekke fram løytnant Methven, som var bare 20 år. Han var en av de to offiserene. Han var med i flyet som styrte på Fyljesdalen. Han skulle ikke vært med i det hele tatt. Han var med fordi en av de to offiserene som skulle vært med ble skadet noen dager før, og Methven ble spurt om han kunne erstatte han, og han sa ja. Og han skrev et brev hjem til sin mor og sa at nå skal jeg se noen virkelig aksjon. Jeg er heldig, og dette er spennende. Han var bare 20 år og hadde allerede vunnet en medalje, vært til Buckingham Palace for å hente medaljen, en tapperhetsmedalje av kongen. Her er mor og Winifred og søstre Georgina. Det som vi fikk fra niesen til Methven, det var masse brev, personlige brev, korrespondanse mellom han og familien mens han levde, korrespondansen mellom mora og andre familiemedlemmer etter at han hadde gått bort. Og her har vi et brev der Methven skriver hjem om julefeiring i det året, eller året før han omkom, så sin siste julefeiring, og en fotballkamp som han og de andre offiserer spilte mot soldatene. Og så i 1945 får mora hans endelig bekreftelse at han er omkommet og ligger han har ligget i en grav oppe i Fyljesdalen, men at han nå blir begravd på nytt på Egenes. Og så sier hun noen om nordmennene. De er gode mennesker, og er takknemlige for omsorgen, og sikre på at de gjorde alt de kunne og kan. Og så snakker hun om en visjon hun har hatt, at han har ligget et sted. At hun så han fra seg, og at han var fredelig. Og så hun kunne hatt en visjon om den graven, den midlertidige grav han ble satt i Fyljesdalen. Dette er veldig sterke ting. Det er ting som hun skriver om i et brev til sin svigerinne. Og dette er søstre til Methven. Hun lever i dag. Hun ble en anti-atombombeaktivist, demonstrerte, ble satt i fengsel. Broren hennes døde i den første aksjonen for å stoppe produksjonen av atombomben. Bare litt om han som er på forsiden, fordi han var den yngste, 18 år, og han ble drept på Helleland, henrettet på Helleland. Gerald Williams. Vi har vært i kontakt med niesen hans, nevøen hans. Niesen fortalte at siste gang hun så sin onkel, hun var cirka 3 år gammel, så kom han med en gave, en tre dokkehus han hadde laget, tror jeg. Kom smilende, og det var siste gang hun så ham. Han løy om alderen sin for å verve seg. Han skulle aldri ha, han var egentlig for ung til å være med. Dette er brevet som ble sendt til hans mor for å fortelle at han er savnet i aksjon, i kamp. Missing in action av offiseren. Disse her blir minnet hvert år, andre søndag i november,
på Egenes i det som heter Remembrance Day, Sunday. Det er mange militære, norske, britiske, kanadiske og andre stiller opp, og det publikum stiller opp, og det er en gudstjeneste. Og navnet til hver av de 45 som er begravd, i tillegg til de fire andre, blir ropt opp. Det blir spilt nasjonalsanger og andre ting. Det blir lagt ned kranse. Og så vil vi bare avslutte med en av de andre, som heter Bill Bray. Han er i midten her. En familiemann fra Kent, fra det som heter Edenbridge. Vi har besøkt det stedet, og liksom kunne forestille oss hvordan han reiste rundt på motorsykkel og var med på speiderne i disse her fredelige omgivelsene, før han sto ut i krigen. Han var gift med Lily Bray. Hun var gravid da han reiste Operasjon Freshman. Men dette er hans siste brev. Det er skrevet sannsynligvis i de timene før de flyene lettet fra Wick i Skottland. Det han skriver hjem til kona at du må ikke være redd, jeg skal være hjem til jul, jeg er med på noe nå, bare kjøp julemiddag, ikke være redd, ikke være redd. Han var tydeligvis engstelig. Fordi vi går ut ifra mange av de skjønte at dette var kanskje en enreist billett. At de ikke kom til å komme tilbake. Men hun var gravid, fødte en sønn. Samme skjedde med en av de andre, det vil si en datter er født etter faren omkom i Operasjon Freshman. Og sønnen heter Dennis, og han lever. I 2012, da vi hadde den store markering med at familiemedlemmene kom til Remembrance Day, så var NRK også invitert. Og NRK hadde en reportasje på Dagsrevyen. Noen minutters reportasje på Dagsrevyen den kvelden. Og de intervjuet Dennis Bray. Og de sa til han, de spurte han om han mente at faren var en helt. Ja, selvfølgelig var faren hans en helt. Og så sa han, dette er det nærmeste jeg har kommet til, jeg har kommet min far, rent fysisk. Han hadde aldri vært nærmere sin far enn å stå ved siden av graven. Det var ganske sterkt. Men det viser hvor viktig det er å holde på med disse her minneseremoniene, og det viser hvor mye det betyr for familiemedlemmene og andre i samfunnet at vi holder minnet i livet og hedrer de på den måten. Og man må huske at av samtlige som omkom i alle tungtvannsaksjoner, så var cirka halvparten av de, 41, med på Operasjon Freshman. Og til og med Joachim Rønneberg, like etter krigen var slutt, påpekte at vel, de som bør få veldig mye oppmerksomhet, det er de som omkom. Det er de som offrer sitt liv under den første aksjonen.